Kapittel 2. Trusselbildet. 2.1 Kriminalitet. Kriminalitet alle ulovlige handlinger som rammes av straffelovgivningen. Statistisk sentralbyrå lager hvert år en detaljert oversikt over alle registrerte lovbrudd i Norge. Statistikken kan gi oss et bilde av hvor og når det foregår kriminalitet og hvilken type kriminalitet som utføres. Kriminalitet eksistert i årtusener og inngår i dag som en veletablert og integrert del av samfunnsbildet. Kriminaliteten speiler på mange måter den moralen og det verdisynet som til enhver tid gjelder i samfunnet. Som vektere kan vi derfor forvente å komme i situasjoner der vi blir vitner til kriminelle handlinger. Statistisk sentralbyrå kategorisert kriminelle handlinger i disse lovbruddsgruppene. Eiendomstyveri. Annen vinningslovbrudd. Eiendomsskade. Vold og mishandling. Seksuell lovbrudd. Rusmiddel lovbrudd. Ordens- og integritetskrenkelse. Dette hendelser som vaktselskapenes kunder selvsagt ikke ønsker, og som vil medføre verditap for dem, dersom de inntreffer. En risiko- og sårbarhetsanalyse kan avdekke potensialet for kriminelle handlinger og behovet for sikringstiltak hos kunder. En vekter på et kjøpesenter vil oppleve mange tilfeller av tyveri fra butikk. Det kalles eiendomstyveri. En vekter som betjener en resepsjon i et kontorlokale, derimot, vil sjelden oppleve eiendomstyveri. Ordensvakt vil vekter igjen kanskje se mer voldskriminalitet enn i andre vektertjenester. Mobil vekter igjen vil se innbrudd hos bedrifter og privatpersoner, mens hærverk noe de fleste vektere vil støte på fra tid til annen. Vekter igjen ofte god hjelp av høyteknologi, hjelpemidler og utstyr i dette arbeidet. Det viktig å huske at den kriminelle handling og trussel like godt kan komme inne fra bedriften i form av internt svinn eller underslag som fra en ekstern agent. Kriminaliteten årsaker. Generelt sett forårsaker kriminalitet av 4 faktorer. Mulighet. Dårlig moral. Motivasjon. Mangel på kontroll. Mulighet. Mulighet gjør tyv, lyder gammelt ordtak, og kanskje ikke uten grunn. Noen tyv søker mulighet, mens andre griper den. Dårlig moral. Moral påvirkes av holdninger, og holdninger subjektive og individuelle. Enkeltpersoners syn på og egen tolkning av hva som utgjør kriminell atferd påvirkes av samfunnsutviklingen. Individers moral med andre ord sammenheng med moralen i samfunnet ellers. Motivasjon. Vinning, grådighet, anerkjennelse, respekt og rask tilgang til materielle verdier sterkt motiverende faktorer. Enorme beløp kan tjenes forholdsvis fort dersom man villig til å ta en kalkulert risiko. En slik vurdering kan legge grunnlaget for en karriere som kriminell. Mangel på kontroll. Mangelfullt kontroll og manglende sikringstiltak kan også virke motiverende. Det lett å få tilgang til et verdifullt objekt, kan fristelsen til å stjele bli stor. Soft target og hard target, det betyr lette og vanskelige mål, velkjente begrep som beskriver hvordan kriminelle velger ut sine mål. En bedriftseiere og vaktselskap bør derfor iverksette forebyggende tiltak, utforme gode instrukser og rutiner og sikre verdier fysisk. Det vil være med på å gjøre mål lite attraktive eller mer risikofylte for forbrytere. 2.2 Spionasje. Ordtaket «kunnskap makt» gjelder for både bedrifter og enkeltpersoner. Alle lønnsomme bedrifter forretnings- og bedriftshemmeligheter. Det kan være informasjon om kostnader, rabatter, anbud, markedsføringsmodeller, produktutvikling, prosesser, problemområder i bedriften, strategi, formler og liknende. Denne kunnskapen gir også bedriften et marked og trygger arbeidsplassene for de ansatte. Denne typen kunnskap, informasjon kan være utsatt for spionasje.
Med spionage mener vi å skaffe til veie opplysninger fra en bedrift, en organisasjon eller et land på uærlig vis. Spionage kan deles inn i to kategorier, ekstern og intern spionage. Ekstern spionage. Det betyr at en fremmed etterretningstjeneste driver spionage som setter rikets sikkerhet i fare. Disse områdene er mest utsatt for ekstern spionage. Vitenskap, teknologi, teknikk og kunnskap. Forsvarsrelatert produksjon, forsvarsstrategier. Nøkkelpersonell. Handel, handelsdelegasjoner. Utenrikspolitikk, politiske vedtak. Kommunikasjon. Ekstern spionasje er den mest alvorlige formen for industrispionasje. Fremmed etterretning har som mål å skaffe til veie teknologi, teknikker og viten for å kunne bruke det til egen fordel. Ekstern industrispionasje har også flere delmål. Bedrifter som blir rammet en industrispionasje, ofte ikke varsler om det, og at det tar lang tid for oppdaget noen har trekt seg inn i bedriften og fått tak i informasjon, og det er ikke sikkert finne ut hva slag informasjon som er begått tapt. Intern spionasje. Det betyr at en bedrift prøver å skaffe til veie en annen bedrifts forretningshemmeligheter. Motivasjonen for intern industrispionasje kan være de store fremskrittene som hele tid skjer innenfor forskning. For å slå en konkurrent ønsker en bedrift å få tak i de produktene planlegger å selge i fremtiden. På denne måten får bedriften et forsprang og sparer enorme beløp. Å få innblikk i anbudsrunder, konkurransestrategier og produksjonsutvikling kan også være av interesse. Hovedmålene for spionasje i Norge er militærteknologi og produksjon, medisinsk forskning, flyktningspionasje, olje- og gassforsyning, elektronikk, datasystem, bedriftshemmeligheter, underleverandører og samarbeidspartnere kan være en inngangsport til det egentlige målet. Hvem spionerer? Vi kan dele interne og eksterne industrispioner inn i to hovedgrupper. De frivillige spionene, dette er personer som handler ut fra motiver som penger, grådighet, hevn, fordi de føler seg urettferdig behandlet, det kan være lønn og opprykk, politisk overbevisning, økonomiske problemer, rusmisbruk og gjeld. De ufrivillige spionene, dette er personer som er nyttige idioter, de er ikke klar over at de røper hemmeligheter. Ofte for utpressing, noen sitter på opplysninger om dem som de ikke vil at andre skal vite om. Utsatt for trusler, om represalier mot seg selv, familie, venner eller eiendom. Nyttige idioter kan også være personer som legger ut informasjon ukritisk på sosiale medier, eller som tager seg selv på plasser og i tidsrom gir konkurrenter verdifull informasjon om bedriften. Typiske spionasjemetoder er for eksempel infiltrasjon, bestikkelser, utpressing, trusler, innbrudd, tyveri, datainntrengning, annet. Vektere er et må for dem. De ofte har nøkler, adgangskort og koder til målet. De ofte har en grunn til å være på målet uten andre til stede, om natten, i helgene og så videre. De som oftest vet om svake ledd i sikkerheten. De ofte kommer over eller har tilgang til viktig informasjon, og fordi de kan få tak i mye informasjon hvis de går inn for det. Derfor må vektere alltid passe på å overholde taushetsplikten, selv overfor sin egen omgangskrets. Og forhindre spionasje. PST, Politiets sikkerhetstjenester. Det er saker som gjelder rikets sikkerhet. NSM, Nasjonal sikkerhetsmyndighet. FOS, Forsvarets overkommando, eller Sikkerhetstjenesten, forebyggende for rikets sikkerhet. FOE, Forsvarets overkommando, eller Etterretningstjenesten, samler inn informasjon til PST og FOS om forhold i utlandet som kan påvirke Norge. NSO,
Næringslivets sikkerhetsorganisasjon. Bedriftenes sikkerhetsansvarlige. Vektere. Passordbeskyttelse. For å hindre uautorisert adgang, kan elektronisk utstyr og elektroniske systemer beskyttes med passord. Tenk sikkerhet. Vi selv ansvarlige for våre handlinger. Både vektere og ansatte bør tenke over hva de kan gjøre for å beskytte kunder og egen virksomhet fra spionasje. Det blant annet viktig å være oppmerksom på. Taushetsplikten. Gjennomføring av møter og samtaler. Behandling av post. Bruk av telefon, mobil samtaler. Bruk av kopimaskin eller skriver. Dokumenter, bærbare PC og håndteringer av disse. Vi må holde god orden på arbeidsplassen. Vi må ivareta gode rutiner og instrukser. Bruken av passord. Hvem som har tilgang til sensitiv informasjon. To, tre sabotasje. Sabotasje kommer av det franske ordet sabot, som betyr tresko. Det var opprinnelig en kampmetode til bruk ved arbeidskonflikter. Metoden gikk ut på å skade maskiner, for eksempel ved å kaste en tresko inn i maskineriet. Senere ble sabotasje også brukt for å redusere arbeidstempoet med mål om å påføre arbeidsgiveren tap ved å gå sakte aksjon. Den franske arbeidstakerorganisasjonen CGT inkluderte i 1897 sabotasje som anerkjent verktøy i sine arbeidskamper. Tanken var at arbeiderne dermed effektivt kunne skade arbeidsgiverne uten selv å bli rammet, som ved en streik. Sabotasje har imidlertid spilt en liten rolle i arbeidskamper, men benyttes i desto større grad av selskaper eller enkeltpersoner for å skade en konkurrent eller for å oppnå fordeler markedsmessig og økonomisk. Stater og land kan også utøve sabotasje gjennom for eksempel virusangrep på vitale installasjoner i et naboland eller et land de i konflikt med. Denne typen sabotasje ofte vanskelig å knytte opp mot den som står bak, for den som oftest vanskelig å spore. Derfor det også vanskelig å bevise hvem som står ansvarlig for sabotasjen. Under og etter 2. verdenskrig har ordet sabotasje også kommet til å bety handlinger som motstandsgrupper utfører for å skade en okkupasjonsmakt eller kolonimakt, eller som medløpere og spesielt utsendte sabotører foretar i forbindelse med et angrep mot et land. 2, 4, terrorisme. Terrorisme, også kalt terroraksjoner, terrorangrep, terrorhandlinger eller terroranslag, kan beskrives som målbevisste, voldelige handlinger rettet mot sivile, ikke-militære eller mot myndigheter eller offentlige installasjoner til tider og steder som ellers ville vært fredelige. Handlinger av en slik art blir gjerne fulgt opp med trusler om nye aksjoner. Handlinger utføres av personer eller grupper som uenige med myndighetene, og som vil oppnå at noe skal endres i en bestemt retning. I Norges lover beskrives terrorisme slik: ulovlig bruk av, eller trussel om bruk av, makt eller vold mot personer eller eiendom i et forsøk på å legge press på landets myndigheter eller befolkning eller samfunnet for øvrig for å oppnå politiske, religiøse eller ideologiske mål. En utøver av terrorisme vil kunne være styrt ideologisk, religiøst, politisk eller ganske enkelt være psykisk ustabil. Det politiets oppgave å bekjempe terrorisme i Norge, men private sikkerhetsselskaper utfører sikkerhetsarbeid på objekter og områder som kan være mål for terrorisme. Det betyr at vektere kan bli rammet eller involvert. Vekterens oppgaver å forebygge uønskede hendelser. Samtidig forventes det også at vektere bidrar i etterkant av en hendelse med for eksempel evakuering, avsperring av områder og nødvendig førstehjelp. Men da som støtte for politiet.
Terroristenes metoder i hovedsak. Bombeangrep med blant annet bil- og brevbomber, bomber, spreng- og eller brandbomber, skjult i kofferter, vesker eller likne. Bruk av selvmordsbombere. Attentater eller snikmord. Demonstrasjoner organisert med vold. Angrep på eller okkupasjon av anlegg og installasjoner. Skinnmanøvrer, falske trusler. Angrep på myke mål, som konsertarenaer, offentlige knutepunkter og steder der det samlet mange sivile. Ved angrep på myke mål benyttes ofte enkle midler, som håndvåpen, kjøretøy, kniver og slagvåpen. Statsstøttet terrorisme. Statsstøttet terrorisme regnet som farligere enn andre typer terrorisme, siden terrorisme da har tilgang på militære trening, våpen og andre ressurser. Dermed har de få hindringer og store muligheter. Enkelte stater har blitt avslørt, fordi terrorisme har vært utført av deres egne hemmelige tjenester. Denne typen terrorisme kanskje bedre betegnet som ren statsterror, selv om forskjellige vanskelig å bevise. Terrorisme kan være sponset av stater, som en del av utenrikspolitikken deres, men det ekstremt vanskelig å spore et angrep til den som har sponset det. Dermed kan stater bruke terror for å oppnå mål som de ikke kunne nådd, via vanlig militære eller diplomatiske kabaler av frykt for represalier, samtidig som de opprettholder internasjonal respekt og troverdighet. Terrorisme kan altså brukes av stater som ønsker å skape en fiende, men som militært for svake til å utføre et konvensjonelt, det vil si vanlig, angrep. Terrorgrupper har blitt bedre til å samarbeide og kan nå lettere kommunisere med hverandre gjennom, for eksempel, sosiale medier. Det har også blitt enklere enn tidligere å rekruttere og radikalisere enkeltpersoner ved hjelp av internett og sosiale medier. Hvor medlemmer rekrutteres avhenger av organisasjonen. Venstre-radikale terrorgrupper har ofte brukt skoler og universiteter, mens høyere ekstreme terrorgrupper ofte rekrutterer på klubber, møter, barer og via internett og sosiale medier. Annen terrorisme. Naturvernterrorister rekrutteres ofte fra radikale naturverngrupper. Enkelte store religiøse eller nasjonale terrororganisasjoner blir betraktet som frihetskjempere og helter av sympatisørene sine, som ofte utgjør en vesentlig del av befolkningen. De har mulighet for å rekruttere medlemmene sine i ung alder og påvirke dem gjennom år med indoktrinering, ensidige påvirkning, hjernevasking. Dette gjør det svært vanskelig for dem som skal bekjempe organisasjonen og infiltrere den eller å skaffe angivere. De farligste terroristene de som både høy intensjon og eller vilje og stor kapasitet og eller evne til å gjennomføre et terroranslag, noe som ofte krever gode forberedelser og god planlegging. 2-5 bombetrusler. Dette den vanligste typen av trusler, og melder en forteller gjerne ikke mottakeren mer enn bombe blitt plassert, eller at en bombe vil bli sprengt på bestemt klokkeslett. Vedkommende ønsker å skape panikk, angst og forstyrre den normale aktiviteten. Det beste forsvaret en bedrift kan ha mot bombetrusler, en god beredskapsplan over hva som må gjøres dersom det kommer en slik trussel. Det svært viktig at alle som kan tenkes å få en melding om en bombetrussel, kjenner til beredskapsplanen. Hvis du som vekter mottar en melding om en bombetrussel, må du ha en gjennomtenkt plan å følge. Som vekter må du for øvriges iverksette varsling etter beredskapsplanen. Hva det viktig å tenke på ved evakuering? Evakueringsplan beskriver hvordan man skal få ut personell, kunder og eller publikum raskest som mulig. Her noen viktige momenter må ta hensyn til. Ikke bruke ordet «bombe» kan skape panikk. Bruk et avtalt varslingsord instedet. La lyset stå på i rommet hvis det tent. Oppdager mistenkelige gjenstander, skal ikke røre dem, men straks varsle politiet. Opphold deg hele tiden på det stedet som angitt i evakueringsplanen. Sørge for at evakuering skjer
som i evakueringsplan. Bombetrusselen kommer på telefonen, så ikke avslutt samtalen, men still spørsmål til innringen i en høflig, mild form om hvor, hvorfor, når, og så videre. Overlat ledelsen til politiet når de ankommer. Vær behjelpelig med opptelling av og kontroll med evakuerte personer. En melding om en bombetrussel må behandles med diskresjon. Man bør i prinsippet ikke vende tilbake før bygningen er kontrollert. Noen forebyggende tiltak mot sabotasje og terrorisme kan være gjerder, murer og annen fysisk sikring. Automatiske adgangskontrollsystemer. Videoovervåkning. Innbruddsalarmsystemer. Fotoforbud. Låsbare skap og safer. Sonesikring. Høyttaleranordning. Uniformerte. Hunder. Metalldetektorer, screening som på flyplasser. At ansatte bærer synlig ID-kort. Inn- og utpasseringskontroll. Elektronisk bombedetektor. Hånddetektor. Norske sikkerhetsmyndigheter har laget en veiledning om tiltak mot terrorhandlinger. Denne kan lastes ned fra NSM Norge.